Hei ho folkens og internett, og velkommen tilbake til en ny video. Mitt navn er Bylud, og jeg skal fortsette å hoppe om nå. Forrige episode så har vi gjort gjennom fire områder. Og nå skal vi bare gå til et nytt område her. Sippoons. Playful and curious, excellent swimmers, but sliding on snow seems to be their true calling. Så liker å stoppe ski med armor. Artig. Så er det noe, ser det ut som en stjerneport, en såkalt Stargate, som jeg har en serie som jeg har sett på, en med en av favorittserier. Samle litt grann energi. Men så snakker vi disse her, så er det litt sånn, det ser ut som reinstyr med unike form. Med tre bein, det la jeg ikke merke til. Ja, jeg har jo masse energi her, så jeg må finne stedet hvor jeg kan bruke energien på. Stort område, så er det noe. Det ser ut som magnet som flyr der borte der. Hva er dette for noe? Jeg ser ikke ut som det kan gjøre noe her, nei. Uktulus, er det deres skapning som flyr også? Vittig. Skal se, sun lovers, they seem to enjoy the basking in the light and avoid shadows. De liker ikke skygge. Or not. Wow! Er det voksne uktulusene? Nei, det er fremobilis. A creature shrouded in legend only appears when it's not being searched for. Jeg må ikke være på jakt etter dem, hvis jeg skal kunne kjenne dem. Unikt. I den retningen der. Da vet jeg i alle fall det, hvor den er. Som roterer. Oh boy. Oh boy. Et mønster vi må følge muligens. Ikke Logitech-merket. Hvis du hører noen lyder i bakgrunnen, så er det de her med oppe som driver og ommøblerer. Her har vi en sånn. Kanskje denne vil hjelpe meg. Vi har en sånn her. Så nå blir det bare testing og prøving og frem og tilbake her nå, egentlig. Det er ganske kjapt. Det var faktisk i midten. Nice. Jeg kjapper enn forventet. Den går der borte, ja. Ok, vi har en til vi må finne. Jeg kan jo vært borte rundt kantene her, faktisk. Men her er i alle fall den. Jeg trenger å finne en til. Jeg trenger å finne en til for å kunne åpne opp veien videre. Så jeg tipper dette veien videre ut. Er den der, faktisk? Og det er, ok. Det er noe med dette stedet her som er avslutten der. Så jeg skal nå bare gjøre litt research rundt om her først. Der, svaren. Sånn. Nå har jeg den siste. Kan jeg faktisk gå ut herfra? Men selvfølgelig, det er jo mye mer du kan se i spillet. For du kan se prosentvis når du går på vei ut, så kan du se hvor mye det er igjen av stedet å utforske. Men vi får se hva slags type mønster vi må gjøre her. Jeg må. Aha. Står det fra den siden, eller skal jeg stå fra denne siden? Prøv på den siden først her. Det er da ikke feil. Da er det denne da. Jep. Men hva nå? Jeg bare prøver med dette grann. Den flyttes bort den. Hva skjer hvis jeg. Hæ? Gjorde jeg noe rett? Det var nesten inntrykk at jeg får gjøre noe rett der. I don't know. Nå lyses den opp. Så hvis jeg går i midten for eksempel. Denne var forvirrende, du. Men den er til venstre, så det vil si denne her. Jeg må se sånn. Du er i midten. Denne. Så er det tilbake start igjen. What? Jeg føler at ting blir snudd på hodet når dere strålene flyttes på seg. At det ikke blir denne her. Hva skal jeg si? At der den lyses opp er nord. Oppenfor meg, nord. Så det skal være denne her som er den rette siden. Så da lyset oppe der, er denne her. Men når den lyses opp, så må jeg se denne veien. Blir det midten i alle fall. Og nå lyses den opp. Det betyr at den lyset der skal være i denne enden her da. Ja. Jeg er på vei til noe her da. Så den er oppe helt i enden. Her! Jeg er på vei, nå skjønner jeg mønstret. Denne er
Det er den midten her. Ja, det var litt begynte litt forvirrende til å begynne med. Men nå da jeg skjønte meningen med det her, logikken, så skjønte jeg det. Det bare tok tid. Litt grann tid i hvert fall. 57%. Det er akseptabelt for meg. Da går vi bare videre til neste område. Og vandler oss til lyset bare. Stikker av gode. Musikken og det visuelle er bare fantastisk i dette spillet, synes jeg. Og jeg liksom lener tilbake i stolen eller i sofaen bare. Nyte spillet. Det blir sånn, jeg husker ikke navnet på det, det er litt sånn unike navn, så det er litt sånn, ikke så lett for meg å huske meg og navn, det går ikke så godt sammen. Et nytt område her med ørken tema kanskje, med mye sånn, og det er meg og krabaten min fra starten av, ikke da? Du, må du våkne? Jeg har et nytt område å utforske. På nye eventyr. Skal vi ikke det? Ja, vi skal det nå. Jeg kan fortsatt gjøre dette her. Det trenger ikke å være på snø der, så i alle fall. I alle fall nice. Har du noe å si? Nei? Bare en mistanke at vi får en ny egenskap her nå. For dette her tyder på det. Vi ser boksene her. Så åpner den opp, og se hva vi får. Teleport. Oh boy. Kan du faktisk teleportere? Men vi har noe her som jeg trenger å se på før jeg går videre. Let yourself be led. Let yourself be guided. Trust in the light. En form for tekst i forhold til teleporten min. At jeg må stole på lyset. At lyset der borte varierer. Wow. Er det langt nå at dere kan bruke dasjen her? Det er det. Det er det. Nå skal vi ha litt distri her faktisk. Skal gjøre sånn, og så gjør vi sånn. Og gjør vi så mye enn meg. Why not? Hva er dette her? Hallo? Vent litt, det går på tid. Så har vi stakker og stakker. Jeg har en mistanke, faktisk. Så nå gjør jeg sånn kjapt. Og der tilbake igjen. Ja. Det er faktisk det jeg skulle gjøre. Nice. Jeg spiller også. Jeg spiller! Hva er dette for dette? Det er noe sånn pterodactyl. Minner det meg om. Det er jo vennlig, sant? Han har i hvert fall ikke lyst på å snakke. Så har jeg fått en ny teleportørområde så til... Ikke? Nei, det er tekst. Jo, nei, what? Det er litt rot litt. Det er den for å lyse opp her. Ah. Ah, det er jo flott. Sier det. Kavulta Canyon heter dette stedet her. Ikke du... Du som skremmer meg her. Det må du ikke. Kaloops heter det, ser det små... Kana. Hallo. Skal vi se, light and swift, they are extremely social, but nigh impossible to tame. De lever fritt, de liker å ha sin egen liv med meg. Mer nugions, wait, er disse krabarene som heter nugions? Nugions. They seek attention from the pack by wiggling their tails, easily startled. Tipper at dette er monolitten som, nei dette her er sånn, jeg trenger mer nok energi til å kunne overføre på denne her. Se hva jeg ser borti her. Ser du noe som lyser borti her? Det er også en sånn slags teleportør, ser du til. Hva er dette? Noe som lager en ting borti her. Oh, wait, jeg må se på dette her igjen. Noe som lyses oppi der, ser jeg. Må ikke gjøre litt videre rundt her først, før jeg ser nærmere på ting. Tipper den også sånn... Huh. Wow, du. Haha, oh boy. Tipper, det her er også en sånn spratt, kanskje? Ah,
Han går på tid. Jim ser god nog tid. Det gick fint, det gick fint. Se hur han går mot. Den är där borta. Okej, då vet jag i alla fall dig. Oh, ströps. Det såg som det var där. Frykt. Vandrande frukter. Nu ska vi se. Small, round and timid. They like to bury their spindly legs in a warm sun. And will only move when it's absolutely necessary. Det är den här gör du. Den går ner. Okej, den lagar en vajt. Eller. Oh. Kocklyttlös. Det är dansande kocktisar. It is not known whether the little ones or its offspring or prays it as their attendant. It is not known whether the little ones or its offspring or prays it as the emperor. Det är en vanskelig sammensättning som gör lite mer för det. Det är så lätt att uttales rätt, kanske? Något sånt. Ska man se det på. Så, den utgången är såhär lite där borta. Jag trenger att finna en till. Och sånn. Nå kan vi fokusere på å komme oss ut av området da. Ut fra stedet. Det var litt kult hvis jeg kunne få tak i den som oppi der. Men det er noe triks med det. Det er noe triks med det. Men for meg skal jeg bare fokusere på å stikke ut herfra. Men jeg kan jo først gå til denne her, for den er rett på veien. We have to leave all of it behind. All the beauty, all the creatures, all the connections we forged. Even the evidence of my pilgrimage. Anyone, så rest som meg. We let go and leave this world. Something bigger awaits us. Så jeg mistenker at jeg skal bort til denne. Den her er sånn som kan dyttes. Dette her er sånn lys jeg gjør at jeg ikke kan hoppe med. Jo, det kan jeg. Jeg bare kan ikke bruke egenskapene mine når jeg har lyset. Det er for å kunne legge den fra meg. Ok, da vet jeg det, vet jeg. Men da kan jeg bare ta den opp igjen. Får vi plassere den her. Lyser opp en plattformisk vei. Men nå kan vi trenge mer av en plattform for å kunne komme over. Eller, jo, jeg tror vi må faktisk bort dit. Vi må bort her. Gjøre noe her i alle fall. Vi har en sånn tekst der også. Åh, jeg er nysgjerrig på den der. Jeg har lyst. The howling wind seems to be moon, my leaving, but with every step I get closer to the prophesied land, closer to a life in the light free of my burdens. Så han så skrev at jeg har bært på noe. Så han har lyst til å komme til et land hvor han slipper å bære på det mer. Noe i den duren i alle fall. Ok, da får vi bare fokusere på denne her. Vi tenker vi må ha den stående. Au. Her. Her er landet omtrent, kanskje. Vi må bare i hvert fall flytte på denne her. Sånn. Tror ikke vi kan flytte den lenger, sant? Nei, det står på kanten der. Her. Sånn. Vi har laget en ny plattform. Gjør at jeg kan enkelt komme over. Her er spillet gøy, altså. 68%. Det er positivt for å overraske at det var mer prosent. Vanlig skal jeg ikke nå bruke han som transport, eller at han gir meg hjelpende hånd. En hjelpende rygg, kanskje. Eller hjelp med bein. Vi får se hvordan han kommer til å... hvordan han kommer til å frakte meg. Skal bruke ryggen, ser du til. Pulvukas. Uttaler rett, ikke sikker. Leathery skin protects these creatures from the sun. While the wind flow cools them down, they have an eerie, far-reaching call. Sånn. Det var rett at jeg skulle falle der, så jeg var litt usikker på hvordan jeg skulle komme meg opp på ryggen på fyren. Og vi rir gjennom canyon-området. Flott sted, altså. Tipper vi er på vei mot retningen der han er i retning mot det landet jeg drar mot, hvor han snakket om at jeg skulle get rid of its burdens, byrde, når han bærte på, og så ville ha seg vekk. Jeg lurer på meg dit vi drar mot.
fantastiskt spel. I solnedgången kanske. Jag är säker på hur vi drar mot nu. Det ser ut vi ska på lån här i alla fall. Ja. Tack för att jag kunde vara bruka dig som transport. Det hörs lite sån dumt att titta på den här måten, men tack för att du kunde vara en vän för mig i alla fall. Att du kunde hjälpa mig. Har vi mer? Men tack, vi kan ta det i nästa episode. För vi har varit igenom två landskap här nu. Så jag kommer till att fullföra detta spelet i alla fall. Så, hvis det är nytt i kanalen, må du selvfølgelig abonnera. Dela med en kommentar, tryck på tommel upp, det satt ni oss pris på. Så inte nästa gång, folkens, så stackars med då. Hej ho! Yo, listen up, here's a story.